Kiss and Tell, kan du si litt om Kiss and Tell? Ja, det er jo en kompis av meg da, som har skrevet mesteparten av teksten. Og jeg synes at jeg absolutt måtte skrive om det. Det er veldig, det er sånn fenomen man har i England, Kiss and Tell Girls, som kysser fotballstjerner for så å si det til andre. Ja. Så det snakker om hvordan mamma advarte meg om at hvis jeg blir heartbroken en gang, så skal jeg bare holde det for meg selv. Og det har jeg absolutt ikke gjort. Så da har jeg, ja, så har jeg gått på en smell der da. Og selvfølgelig skal jeg synge om det også. Men du har jo tatt opp et par norske veldig gode låtskriver som også er med her. Jeg tenker litt på Henning Sommero. Ja. Og har du hatt kontakt med han om dette? Ja. Han ble jo meget nervøs med en gang jeg sa at jeg skulle lage en versjon av hans låt. Og han sa at men det var greit så lenge jeg bare sendte en mail til han med den sangen på da. Ja. Hadde jo strengt hatt ikke noe valg. Ja, jeg sendte den. Og han er jo heldigvis fornøyd. Da er jeg fornøyd. Og det viktigste var jo at anmelderne var fornøyde. Absolutt. Fordi det er jo norsk skatt på en måte. Ja. Det er jo men det er flott at du trekker det frem. Ja, men det er igjen i den sammenhengen. Jeg vant jo ikke Norske Talenter. Jeg vant Eurovision, som er i hele Europa, og da må jeg gi ut noe som er europeisk da, og jeg har jo, nå får jeg jo sjansen til å vise norsk kultur til Europa og litt russisk kultur også. Ja. Jeg har også oversatt en russisk sang som jeg har kalt Abandoned, og det er i hvert fall den der russiske tungsinnet, man kan høre det, men i hvert fall Vårsøg da, det er, når jeg først skal oversette en norsk sang, så velger jeg alltid å gjøre den beste. Jeg gidder aldri å tenke at jeg har lang karriere foran meg, så jeg tar det litt med ro. Jeg gjør det. Altså, de beste sangene jeg visste om, de gjorde jeg cover på med en gang. Men du avslutter jo platen her med Rolf Løvlands melodi. Ja, selvfølgelig. Og han er jo også en sentral skikkelse i, også i Euro. Ja, men det er jo Song from a Secret Garden. Ja, og det er sånn som folk sier at jeg viser respekt for han, og det gjør jeg jo for all del. Men det hadde vært litt kjedelig hvis han ikke hadde hatt noen bra sanger, men han har jo bare bra sanger. Så det var lett å vise respekt for han. Og det er yndlingssangen min, Song from a Secret Garden. Dessuten så har jeg jo, som sagt, respekt for han. Han har jo vunnet Eurovision 2 ganger for Norge, tenkte jeg det. Det er 2 ganger mer enn meg, det. Ikke 2 ganger mer enn deg, 1 gang mer enn deg. 1 gang mer. Ja. Dobbelt. Dobbelt, jo. Ja. Men ikke 2 ganger mer. Nei, det er sant. Det blir sånn er det. Men, du er jo veldig opptatt av formidling. Jeg tenkte vi skulle kanskje snakke litt om formidling i forhold til det. Han har jo et fag på Barratt U som heter musikkformidling. Jeg tror de sier at du har stått det faget. Ja. Bestått faget, musikkformidling. Men formidling som du er opptatt av, at du vil bruke hele din musikalske bagasje, fordi at du har lyst til å formidle god musikk som du mener er god musikk, og du bruker alle de midlene du trenger uten å settes deg sånn sett i bås. Trenger du bruke fra det, så bruker du fra det. Trenger du bruke fra noe annet. Det betyr at du har en kunnskapssekk som er enormt stor. Mm. Og det tror jeg må være din virkelige forskjell i den situasjonen du befinner deg nå, at du har mulighet til å og trekket, men kan du formidlings, ikke sant? Du har en historie å fortelle, du ønsker å fortelle den, og du ønsker å være i sentrum for historien. Det vil jeg gjerne. Men altså, igjen, altså, mer enn noe, så ønsker jeg at folk skal, altså musikere skal bare komme sammen, i stedet for å krangle på tross av sjangere. Og jeg synes det er feil utgangspunkt å begynne med et ønske om å fremme en sjanger. Fordi da er det
Ja, det feil usomt, fordi da begynner man å tenke, ok, nå har jeg de rette musikerne, nå har jeg det riktige studio, fordi det var akkurat i det studio du spilte inn forrige country-plata, liksom. og så tenker man, ok, nå trenger man bare melodi. Og det der det ofte stopper, da. Så jeg veldig fornøyd med at jeg alltid begynner med melodien, og så egentlig, jeg driter i sjangeren. Jeg bare tenker hva som best for den. Og så når jeg ferdig med å spille inn en låt, da, først da tenker jeg, oi, det ble en jazzsang, liksom. Eller det ble en folkesang. Så det, akkurat som med Fairy Tale, det begynte aldri med et ønske om å vinne Eurovision. Det begynte med en tur på fjellet, hvor jeg bare tok fram fela og bare begynte å spille på en melodi. Og da ble jeg jo selvfølgelig inspirert av norsk natur. Og også der, ja. Det hver gang jeg åpner øynene at dere tar bilder. Det nå jeg... Det sånn. Ja. Hva skulle jeg si? Jo, og så begynte det med en... Så begynte det med en tekst, og så kom hele ideen med danserne, og jeg fikk virkelig en drøm, da, om å vise alt dette der eventyret til folk. Og så tenkte jeg, men hvorfor skal jeg gjøre det? Og ikke minst, hvor? Mm. Og da tenkte jeg, ok, Eurovision, det er jo perfekt. Eller Grand Prix, da, i første omgang. Det er jo den største produksjonen ever, da, i Europa. Musikalske produksjonen. Det finnes jo ikke noe større. Så... Og når jeg så at sangen ville passe for det, da meldte jeg meg på. Så jeg håper at folk ikke... Jeg vet at jeg skal snakke om plata mi, som det er så vanskelig, for jeg har så lyst til å snakke om så mange andre ting. Det finnes jo så mange... Du snakker jo om plata nå, du snakker litt om Fairy Tale. Jo, jo. Ja, og Hulgra, da kom til det. Nei... Men jeg har igjen også lyst til å... Men bare skyte inn litt med det med når du snakker om formidling, for at du sier at tingene, altså melodiene og platene blir til med, på veien, da. Du begynner med noe, og så vet ikke helt hvor det går før det kommer etter hvert. Men du har samtidig et ønske med musikkformidling. Det det jeg mente, om du spiller klassisk eller pop eller hva du gjør, så har du et litt større perspektiv på det. At du ønsker at å nå... et stort publikum i den forstand at alle skal kunne ha glede og lytte til det du gjør. Og det ser vi også når du formidler, du jo fantastisk med barn. Alexander har gjort masse flotte ting med barneorkester og sånt på Ratu, de aller yngste. Og nettopp det å formidle musikk og gleden av musikk, din glede av musikk, og gleden av å formidle dem med barn, eller om du spiller for gamle eller unge. Så du har på en måte visjon på at musikk er viktig... Viktig, rett og slett. For å være ærlig, så komponerte jeg for barn, fordi jeg visste at der var det ikke så veldig store krav. så jeg tenkte at det var egentlig bare dit jeg strakk til først, fordi jeg ville aldri satse stort før jeg visste at jeg var flink. Så nå vil du ikke skrive for barna lenger? Jo, det er absolutt det. Men så jeg at foreldre likte det kjempegodt også. De ble kjempefornøyde med de orkesterarrangementene. Og da skjønte jeg hvor kort vei det var mellom forskjellige ønsker i aldersgruppene. Og det er da jeg våkna til og skjønte at det her... Man knakk liksom en kode der. Så hvis det funker... Faktisk, nå har jeg skjønt at barna er de verste kritikerne. Egentlig, ja. Er det noe? Ja. De er ærlige. Mm. Så hvis barna kjeder seg, da skjønner jeg at jeg skal i hvert fall ikke vise det til de voksne. Liksom. Nei, hvordan blir det? Det var feil. Jo, nei, det kan være riktig det. Det går helt bra. Men